Edvard Munch hadde ved sin død i 1944 testamentert alle sine etterlatte verker til Oslo by. I dyp takknemlighet over gaven besluttet Oslo kommune å reise et eget museum til ære for Edvard Munch. Planen var jo i 2010 at det måtte skulle åpne i 2015. Munch-museet skal flytte fra Tøyen på østkanten i Oslo til den nye bydelen Bjørvika, som bare ligger noen kilometer borte. Høsten 2019 er planen at Munch-museet skal ta over det nye museet i desember. 5 måneder senere skal all kunst være i hus, ferdig montert, og museet klar til å ta imot tusenvis av besøkende. Det planlegges hele 7 utstillinger til åpninga i mai. Over flere etasjer skal den store samlinga med Munchs kunst endelig vises i full bredde. Ja da. Den så fin. Den helt nydelig. So the most important detail in today is the exterior sign. We've only shown as little as possible because we don't want to reveal it.